igjen tenkte jeg svare på spørsmålsrunden, og den har blitt veldig forsinket. Men jeg mistet de andre klippene mine, så det var jo synd. Så da starter jeg. Kan du skifte design, fikse det gamle? Det er veldig irriterende å ikke se hele bloggen på mobil og iPad. Jeg gidder ikke å skifte nå, jeg aner ikke hva som er problemet, så jeg vet ikke hvor jeg skal rette opp i det. Kan du og Sofia gjøre siste tag-video? Det har vi allerede laget. Hva er det mest spontane du har gjort noen gang? Vet ikke. Hva er det morsomste med Didrik og Sofia? De er nesten like gamle som meg da, så vi har jo mye til felles og gjør mye gøy sammen. Holder du på med noe nå? Nei. Hva synes du om folk som kommer bort og spør om bildet? Det har aldri skjedd meg før, men jeg er veldig koselig hvis noen gjør det. Hvilke blogg leser du? Jeg leser... Helene Mo, tror jeg det er. Chrissy... Jennifer Elisabeth, Extra Flower Power, Vossa, Middav med W, Wanda, Suyo, og noen flere topploggere som har Aurora Moon og så videre. Hvilke jentene synes du er det fineste i hele verden? Jeg liker veldig godt Amanda og Emily. Kan du lage en sminkekolleksjon-video? Ja. Hvor henter du inspirasjon fra? Andre blogger, nettet og WeHeartIt og Instagram. Hvilke kamera bruker du? Jeg bruker Canon EOS 600D, og i tillegg så har jeg 50mm linsen 1.4 som jeg bruker mest. Liker du best Justin eller One Direction? Justin Bieber. Skriv deg selv med tre ord. Rar, sarkastisk og omtenksom. Beskriv drømmegutten. Fint hår, fine øyne, høyere enn meg. Kan godt ha en fin mage, må resultere meg og mine valg og meninger, være en god lytter, ha din tilfredse med meg. Har du noen favorittartister? Nei, ikke akkurat. Hva er din favorittmat? Spaghetti bolognese og pizza og wok. Hva får deg julestemning? Julemusikk, gaver, juletre og ferie og sånt. Hva er din yndlingsblogg? Min yndlingsblogg er Kristi. Hva er det beste bildet du har tatt? Hvordan vil du beskrive deg selv? Sarkastisk, rar humor, ler av mye rart, alltid nervøs, sykt nervøs og får helt latterkrampe av. Rare ting, høylytt antageligvis, og glad, positivt. Jeg er ikke en sånn person som... går rundt og hater folk på en måte da. Jeg er sånn som får skikkelig dårlig samvittighet fort, og klarer ikke å være sur på personer i lang tid. Hva er favorittbloggen og butikken din? Favorittbloggen er Chrissy, og butikken er Sara kanskje. Hvilken butikker bruker du å handle i? Sara, Big Bok, Weekday, Kubus, Hense Maritz, Lindex, Weekday, Monkey, har jeg nevnt noen sammen nå, Big Bok. Har noen hatt trekant? Hvilken type klesmerke ser du på når du skal handle klær? Jeg er ikke opptatt av klesmerker, så ingen. Hvilken BH bruker du? En hvit en?